Hei, mitt navn Ronny Rønning fra Alternativ Media, og jeg ser sånn ut. Jeg skal med fullt navn og tydelig ansikt brenne Pride-flagget. Mitt motiv for den handlingen er å få avklaring på flere utydeligheter, som for eksempel paragraf 185 om hatefulle ytringer. Er den til for å beskytte enkelte befolkningsgrupper, eller for å beskytte ideologi og politisk agenda? Hva representerer Pride-flagget? Toleranse, kjærlighet og mangfold? Eller er logoen til politiske organisasjoner og aksjeselskaper? Hvem eier toleranse, kjærlighet og mangfold? Er toleranse, kjærlighet og mangfold knyttet til og eid av et aksjeselskap og organisasjon fri, som for eksempel er 100% av aksjene i Oslo Pride AS og en rekke andre Pride-aksjeselskap omkring i landet? Må toleranse, kjærlighet og mangfold knyttes opp til en spesiell logo eller et spesielt flagg? Min holdning til homofile er at de skal ha samme rettigheter i loven som jeg har, og det har de. Jeg har homofile og lesbiske venner som jeg elsker, og jeg elsker dem de elsker, og jeg antar at de elsker meg. Jeg behøver ikke og vil ikke at organisasjoner som FRI og Pride AS skal ha eierskap i denne kjærligheten og toleransen. Den er min og eies ikke av noen. Det er ikke en del av en organisasjon, aksjeselskap, logo eller flagg. Pride AS splitter mer enn de samler den norske befolkningen. Holdningen er gjennomgående. Enten så aksepterer du flagg, logo og absolutt alt det de står for og gjør, eller så hater du alle homofile og vil frata dem retten til å eksistere og leve, altså drepe dem. De har selvfølgelig ikke sagt det, sånn som det her bokstavlig talt, men det her er undertonen av at Pride og FRI har greid å banke inn i norske hoders underbevissthet. Det finnes bare en håndfull nordmenn, jeg er sikker på, som hater homofile. Og la min holdning være klar. Jeg tar avstand fra slikt hat og forlanger at alle skal få elske hvem de vil. Vold, trusler mot homofile må straffes. Men de juridiske verktøyene mot slik finnes fra før av i det norske lovverket. Paragraf 185 behøves ikke oppå det her, og den må fjernes. Homofile og andre med seksualitet som ikke er heterofil er allerede beskyttet av straffeloven, akkurat sånn som jeg er. Paragraf 185 beskytter i praksis ikke homofile og andre enn hva straffeloven gjør. Straffeloven gjør allerede det. Men det er et verktøy for politisk woke-ideologi, organisasjoner som FRI og Pride, for å danne et totalitært og ytringsbegrensende knebel på folk som kritiserer antinasjonale og antikonservative organisasjoner. Tenk, hver gang noen går løs på det der tøystykket som det flagget er, om de river det ned, heiser det ned eller brenner det, skapes det store overskrifter i landsdekkende aviser. Om noen gjør hærverk på andre sitt flagg, et kommunalt, fylkeskommunalt, statlig eller privat, er det en type handling som allerede er straffbar ifølge norsk lov, da som hærverk. Jeg tar avstand fra all hærverk, også det her, men i dette tilfellet så er det et stykke tøy som jeg har kjøpt selv. Jeg kjøpte på Nille, tror jeg, for 79 kroner eller noe sånt. Ifølge loven er det lov å brenne alle nasjonale flagg, også det norske. Det står ingenting i loven som spesifikt sier at det er straffbart å brenne Pride-flagget. Så hvorfor fremstår dette flagget så utrolig mye mer hellig enn det norske? Er organisasjonene FRI og Pride AS mer verd enn kongeriket Norge? Husk at det er mange homofile og lesbiske som tar avstand fra Pride. Er de homofobe, eller? Selv om jeg har ytret meg negativt og satt ting satirisk på spissen om transa, så er det ikke slik at jeg hater dem.
Selvfølgelig skal en mann få lov til å ta på seg nettingstrømper og høyhæla støvletter og miniskjørt, mens han sier at han er en kvinne. Og det skal han få lov til, uten å bli utsatt for vold, trusler eller straffeforfølgelse. Men må jeg like det? Er det slik at paragraf 185 tvinger meg til å like alle? Jeg har møtt flere homofile som har blitt mine venner. Men ingen av transene jeg har møtt har fristet til vennskap. Jeg sier ikke at det ikke finnes noen transer jeg kunne ha blitt glad i og venner med. Kanskje er det tilfeldig at jeg bare har møtt de mest usympatiske, narsisistiske og selvopptatte av dem. Jeg vet ikke. Jeg nasjonalkonservativ. Det ikke alle som tar seg bryet med å bli kjent med meg før de uttrykker at de ikke like meg på grunnlag av mitt politiske ståsted, som også et slags livssyn. Men må de det? Må de like alle? Må de like meg? Synes jeg de skal bli straffet om de til og med sier at de hater meg? Nei. Jeg skal nå bringe det her tøystykket som jeg har med meg, Pride-flagget, av følgende grunner. I protest mot at organisasjon Fri og Pride AS skal ha eierskap og definisjonsenerett på toleranse, kjærlighet og mangfold. 30 dager med Pride er minst 29 dager for mye. Vi har kun én nasjonaldag, og Pride er ikke verdt 30 ganger mer enn hele vår nasjon og alle den representerer. Jeg brenner mitt stykke tøy, men støtter alle enkeltpersoners rett til å i trygghet kunne vaie med sitt Pride-flagg. Kommuner, hvorav mange av dem sliter med å gi nok mat og omsorg til eldre, skal ikke bruke hundretusener og millioner på å kjøpe inn Pride-flagg. All den type kostnader må skje på frivillig basis. Alle arrangement forbundet med Pride må skje i privat regi, ikke offentlig. Jeg brenner i protest mot at homofile blir brukt som menneskelige skjold for å fremme amerikansk inspirert woke-ideologi. Vi trenger ingen flagg, logoer eller Pride-aksjeselskaper for å lære våre barn fra barnehagen av at man skal være snill, grei og tolerant mot alle. Dette har barn i hele min levetid lært uten Pride. Frigjør de homofile fra Pride og Fri. Frigjør toleranse, kjærlighet og mangfold fra Pride og Fri AS. La alle elske hvem de vil. La alle komme som de er. Og være som de er i fred, uten Fri og Pride AS. Og før jeg tenner på flagget, legg igjen din mening i kommentarfeltet. Hva synes du om neste år? Er det nok med én dag med Pride? Satte du pris på denne videoen og liker alternativ media som Norges mest frittalende medium? Da kan du støtte oss på Vipps nummer 798634. Eller du kan sende SMS til 2003, hvor du skriver AM49. Da støtter du alternativ media med 49 kroner i måneden, og dette blir trukket fra ditt mobilabonnement. For å avslutte denne avtalen, så kan du når som helst skrive AM49 stopp til 2003.